I need some coffee. Nå har jeg egentlig nettopp sminket meg. Fått på litt lip liner. Hello fra Canada. Jeg flyttet ut for to uker siden, og bestemte meg faktisk bare på en uke at jeg skulle dra hit. Så ja, spontan. Jeg føler egentlig jeg bare måtte gjøre det her for å få den utviklingen på skøytebanen som jeg ønsker. Og jeg har fått meg en plass å bo. Jeg bor i det huset her. Så, nei, det gjør jeg ikke. Jeg bor i det huset bak der, men det er helt likt. Med fire andre jenter. Så det er faktisk bare kos her. Og folkene i Canada, seriøst, de er så snill. Og det er så mange som spør meg, skal du hjem til jul? Nope. Jeg skal være her i jula, faktisk. For nå har jeg blitt vant til høyden, og jeg har blitt vant til tidszonen, så jeg orker liksom ikke å dra hjem til Norge, og være der i sånn to dager, og så dra tilbake igjen. Men dette blir min første jul alene. Eller, jeg må jo finne meg noen å feire jul med. Det er sikkert noen som er her som... Det har jeg snudd på. Men ja, det er jo sikkert noen her som har lyst til å feire med meg siden alle er så snill. Hvis ikke så blir det noe å late som at det ikke er julaften. Og så får vi bare kose oss uansett, tenker jeg. Så dette var egentlig bare... Hva synes dere om lua meg forresten? Jeg kjøpte den her om dagen. Og den jakka her, den redder livet mitt. I 20 minus. Det er første dagen jeg kan holde telefonen min og være ut samtidig. Så yeah! Her er veien jeg går når jeg skal på trening. Her er matbutikk. Skikkelig vinterland. Nå har jeg vært så på vei for å ta en kaffe til trening. Jeg elsker kaffe. Jeg drikker alt for mye kaffe når jeg er. Hvor kul er ikke den brillene her da? Jeg bare elsker den brillene. You know you're taking a video, right? Yeah. Yeah. I'm going to post it on my YouTube. No. Oh my God, Patrick, I'm going to go. Awesome. Shit, goddamn.